Bergen havn i festrus, den reneste 17. mai-stemning, med 40 000 hanseatere kranset omkring Zakariasbryggen, en søt blond bunadskledd vikingprinsesse i spissen, for å ønske 24 meter furuplank, Ormen Lange, The Vikings, god tur over til Vinland. På kajer, brygger, overalt sto menneskene og jublet og sang, og hundrevis av båter, flaggprydere, fulgte oss utover leden mot kyststripen, det siste av Norge. Det siste arbeid gjøres, tauverk kveiles, alt skal være klart da vi stikker nesa utenfor Marstein fyr. Flagget i toppen, farvel med Norge. La oss ta en titt på de gamle vikingruter. Dette her var omtrent den leden Leif Eriksson seilte år 999 over til Island, videre til Dagalir på sydspissen av Grønland. Her hørte han om Karlsevne, som hadde kommet ut av kurs, seilte langs kysten av et fremmed land og tilbake til Dagalir. Og på vårparten år 1000 seiler Leif Eriksson ut med 35 mann og et 24 meter langt vikingskip og oppdager Markland, i dag Canada, seiler forbi Newfoundland og ned til det sagnomsuste Vinland, hvor det fløt av vin og honning. For fulle seil utover i Nordsjøen. Værgudene var snille mot oss, men det kom godt med. For fire oss landkrabber, vi var durkdrevne, sjøsyke karer som ikke kunne si kake engang. Vi lå ved rekka og håpet at det skulle bli helt stille. Dette her var allikevel ikke mye. Kaptein bare gliste rått av oss alle. Sjefsvikingen Rolf Schönheider, ingeniør og krigsveteran fra Toten, mann som tok utfordringen fra amerikaneren, ennå lever vikingene i Norge. Og høvedsmann ombord, kaptein Torvald Lihaug, 58 år i sjøulk, sammen med skipskatten, hjerteknuseren Frøydis, som bare var 5-6 uker gammel da hun kom ombord. Det manglet aldri noe å gjøre. Det var alltid noe kapteinen fant på som skulle gjøres, og etter hvert lærte vi knepene. Kaptein Lihaug instruerte oss grundig, forklarte oss i detaljer hva vi skulle gjøre, og da den første kulingen kom i Nordsjøen, så kjempet vi innbitt mot sjøsyken, samtidig som vi forsøkte å være sjømenn. Harpungeværet, det måtte vi ha med. Kanskje vi kunne se stor fisk, hai for eksempel, men den dagen vi skulle bruke det var ammunisjonen borte, den lå igjen i Bergen. Og så det sagnomsuste Hjaltland, vikingenes gamle røverøy, i dag Shetland. 30 timer tok det oss å komme over Nordsjøen.
Og vi landkrabber, vi hadde et inderlig ønske, nemlig å gå i land på øya. Men der tok kaptein Liau innersvingen på oss. Han mente nemlig at vi ikke ville komme tilbake til skipet om han først slapp oss i land. 200 sjømil på 30 timer, ikke så verst av et vikingskip, og sikkert noe bortimot rekord. Og så ligger det store Atlanterhavet foran oss. Over 3000 sjømil har vi igjen inntil vi, hvis vi i det hele tatt kommer frem, skal få sette foten på landejorda igjen. For fulle seil, lett bris, utover, bare vann omkring, ikke land, ingen skip. Vi går den gamle seilskuteleden. Her er ingen trafikk i dag. Og kaptein Liau alltid på vakt. Han kunne jo ikke stole på landkrabber som aldri tidligere hadde vært til sjøs. Vi fikk jobben ved roret, men han inspiserte. Og nåde den som ikke gjorde skikkelig arbeid, som ikke fikk kompassnåla til å ligge nøyaktig der den skulle. En liten havsule fulgte oss nesten hele veien over havet. Den var på en måte underholdningen vi hadde i disse dagene. Sjøsyken var et tilbakelagt stadium. Til og med Frøydis var ferdig med dem. I stedet begynte hun å lange innpå av boksemelk og jeg vet ikke hva. Hun storkoste seg ombord. I løpet av noen dager var hun blitt den mest innbarka skipskatt man kunne ønske seg. Og så fikk vi en liten storm. Ikke så voldsom, men allikevel nok til å skremme modigere menn enn vi. Kanskje nå begynte vi så smått å angre på det vi hadde gitt oss ut på. Fruktkassene var yndet, du verden. Vi spiste frukt så vi nesten lå flate. 4 kasser appelsiner, 4 kasser epler. Og de fleste av oss la vel på seg atskillig, skjønheider ikke mindre enn 10 kilo på 3 uker. Selv om vi går langt mot nord, kunne det være noen timer midt på dagen, hvor det var ganske brukbart å sitte og sole seg og ha det hyggelig på dekk. Og Frøydis var høyt og lavt, inspiserte skipet fra kjøl til mast. Det var ikke den tingen hun ikke undersøkte, alt skulle være i orden. Og kaptein Lihaug, daglig foreteelse klokken 12, solhøyden skal tas for å regne ut nøyaktig posisjon. Hvor langt er vi kommet, var dagens spørsmål.
med stormskritt. Du verden, vi syns vi gjorde Atlanterhavet unna på bare noen få dager. Og det var også tilfelle. Vi brukte vel ikke en uke engang bort til Grønlands sydspiss, Kapp Farvel. Og så skal middagen gjøres. Jeg er avsatt som kokk allerede i Nordsjøen. Gamle Pete har overtatt, og Sjøneider er assistentkokk. Denne søndagen, Pete skjærer kjøttet opp i sirlige skiver som den mest utdannede husmor, men Sjøneider, han er viking og totning, slik kan det også gjøres. Og så ligger vi i tåke og forholdsvis stille vær syd for Grønland. For oss forekom det som at Atlanterhavet var blitt beseiret. Det som var igjen, det kunne jo ikke være noe. Innenfor oss lå belter av isfjell. Derfor valgte kapteinen å gå langt ute, slik at det ikke skulle være fare for sammenstøt. Om kveldene, det deiligste lys fra nordlys og måne. Det var en rene idyllen. Noe slikt, det opplever man bare ute på det store havet. Foran i baugen sitter gamle Pete, styrmann, med sigaretten. Det var det eneste stedet hvor vi hadde lov til å røyke på grunn av brannfaren. Hvordan det kunne være brannfarlig ombord i en søkkbløt treskute, det var nå ingen som forsto, men slik var regelen. Og hver eneste morgen, og gjerne også kveld, hadde kaptein Lihau overhaling på hele kroppen. Han vasket og skuret, mens vi landkrabber, vi tok det mer med ro. Jeg for min del skal tilstå at jeg ikke vasket meg på 3 uker, men så jeg også ut. Men en sjømann som ikke passer på hygienen, han blir syk, sa kaptein Lihau. Og han var også den eneste som ble syk, han som vasket seg. Han var forkjølt i over en uke. Sjøneider, eneste ektemann ombord, kanskje hadde kona skjemt han bort. I hvert fall var han nøye på hygienen inne i byssa. Han vasket opp hver gang det skulle gjøres. Vi andre, vi ville ikke. Vi mente vi fikk greie oss uten. Men Sjøneider, han gikk løs på oppvasken alle 3 gangene det ble gjort i løpet av turen. Det går sydover, ganske strakt sydover. Innenfor oss ligger isfjellene og Newfoundland, men vi skal om sydspissen, Cup Race. Om noen dager skal vi oppleve fredag den 13. dagen som alle sjømenn frykter som verst. Kaptein Lihau tar ingen sjanser. Den dagen det blir nøtta på turen, sa han. Han tok posisjon, regnet ut nøyaktig hvor vi var. Det var ikke den tingen han ikke kontrollerte. Tauverk ble byttet ut. Lekkasjer ble tettet igjen med saueskinnspelsen hans, som vi skar opp i fine striper, kledde godt inn med margarin og spikret fast i sprekkene. Og så kom fredag den 13. Omkring midnatt braket det løs. Det var uvær av dimensjoner. Full storm, styrke 12. Ville skuta holde. Det var vel bare flaks og hell som kunne bringe den gjennom det døgnet som kom. Siden stilnet det litt grann, men skuta var over halvfull av vann. Vi vasset i vann til langt opp på knærne, og vi overveide vel ganske sterkt å forlate den og gå over i livbåten. Men bøtter, de hjalp.
Pumpene var dørgende tette av vatt og skitt. Og to sinkbøtter, de hjalp oss slik at vi fikk alt under kontroll i løpet av dagen. Og etter storm kommer stille, rolig vær. Nå sto det over, det skulle ikke være så mye igjen før vi hadde Newfoundland foran oss. Kaptein sjekker opp alt på dekk, sender fallskjermhopper, skattem opp i masten, bytter ut tauverk. Jo, skuta hadde nok fått en knekk, men likevel, vi fikk håpe det beste. Den måtte komme frem når vi først hadde kommet så langt. Og skattem, han var landkrabbe og hedemarking, og dette var måten han hoverte over oss andre på hver gang han var oppe i masten. Hvor medtatt var skuta? Det var kapteins problem. Vi andre, vi var vel for dumme til å skjønne noe som helst. Vi visste ikke hvor ille medtatt den var. Det kunne kaptein fortelle først når vi kom frem. Men at han sov så mye disse døgnene, det skulle vel mye til. Og så begynte stirringen. Hvor er land? Det gjaldt jo å komme først. Den som oppdaget land var blitt lovet en belønning. Derfor går også skatte Maris opp i masta, og Newfoundland dukker opp langt der inne i disen etter 13 døgn og 18 timer fra Bergen. Legg merke til kursen vår, den går atskillig mer sydligere enn vikingrutene, men følger stort sett den gamle seilskuteleden. Sydover fra Grønland og nord til Cap Race på Newfoundland. En natt i havn, farvel igjen til innbyggerne i Three Pass i Harbour. Så ligger kysten innenfor oss, vi skal ut på havet igjen. Cirka 1000 sjømil står igjen av ferden, men vi visste at vi hadde greid seilasen. Det skulle mye til om det ble satt kjepper i hjulet nå. Tåke, stille vær, kjedelig, du verden, men likevel, om bare noen dager skulle vi være fremme i verdensbyen New York. Telegrafistens problem, det var skjegget. Bare noe rødt dun hadde vist seg på haka hans. Han overveide sterkt om han skulle barbere det av, før han kom frem til de søte pikene i New York. Og utenfor skutesida hadde vi hele tiden verdens største vanntoalett. Det var ingen problemer med den siden av saken. Motoren kom nå til sin rett. Tidligere så hadde vi vesentlig brukt seil. Her var det stille. Uten motor så ville vi vel ha ligget og drevet her i ukesvis. Men takket være hestekreftene under dekket, greide vi turen på 4-5 dager. Tørkedag på dekk. Klærne skal tørkes, noe vaskes. Vi må jo forsøke å se noenlunde presentable ut når vi kommer frem. Middagslur foran i baugen. Nå er mannskapet fullbefarne sjømenn. Kapteinen kan slappe av. Han kan overlate ansvaret til oss andre. Men vi slapper oss av på soltaket, som det populært ble kalt, over kahytten. Der lå vi og solte oss og opplevde det sommerværet, det ferielivet, som vi landkrabber stort sett hadde trodd hele turen ville bli. Og loggen viste oss hele tiden hvor langt ifra Bergen vi var. 2000 mil, for så å slutte på 3005. I tåke, og med skjær like i nærheten, overtar kapteinen roret.
Og nå begynner diskusjonen, hva skal du gjøre når vi kommer frem? Telegrafisten er yngstemann, derfor blir det hans jobb å stå med tåkeluren. Det skulle bare mangle, yngstemenn skal alltid ha privilegier og ekstra oppgaver. Frøydis var vel stort sett like lei av turen som oss andre. Hun kjedet seg nå, og lengtet tydeligvis i land. Rundt skutesida hadde vi springere i store stimer på flere hundre, og enkelte gjorde også oppvisning for oss, og hipp! To stykker, slik skal det være. Og så ligger vi da utenfor tremilsgrensen. Vi får beskjed om at en kvinne, en kvinnelig journalist, Nancy Lowe Gray, skal komme ut og ønske oss velkommen offisielt på vegne av de norske i Amerika og på den amerikanske regjeringsveien. Gamle Pete finner fiskesakene frem, men det ble ikke særlig napp de to dagene vi lå her. Vi andre ligger på soltaket. I badebukset tar den dukkert nå og da, prøver å få den brunfarven som vi så gjerne skulle ha. I anledning dambesøket tar Sjøneider oppvasken for siste gang. Alt skal være i orden, ikke noe skal se ut som slendrian når vi får en kvinne ombord i båten. Men hvor blir det av henne? Vi har ventet i timesvis. Det er ikke tegn til kystvaktbåten hun skal komme ut med. På radioen får vi beskjed om at hun er nord for oss, syd for oss, øst for oss og vest for oss. Og dønningene går høye. Vi må til slutt sende opp signallys. Kanskje det vil bringe Nancy til skipet. Og der kommer hun i en liten kystvaktbåt. Full mundur. Minst 120 kilo og et perlumør, men allikevel like grønn i ansiktet av sjøsyke som vi landkrabber var det ute i Nordsjøen. For oss var det fantastisk å møte andre mennesker og ha noen å snakke med. Vi spurte og grov om alt mellom himmel og jord, om det som hadde skjedd ute i verden og hjemme i Norge, men så var det bare det at nesten ingen av karene som fulgte med Nancy noensinne hadde hørt om gamle Norge. I mastetoppen, i høyre rå, alltid det amerikanske flagget, vi var i amerikansk farvann nå. Og så begynte Nancy å spørre og grave. Det var ikke den tingen hun ikke skulle ha rede på, og vi andre sto og hørte på mens kaptein Lihau fortalte om ferden med vanlig bergensk beskjedenhet. Nancy forelsket seg helt i lille Frøydis, men vi kunne jo ikke selge skipskatten, det skulle bare mangle, den måtte følge med frem. Det gjorde hun da også. Og da vi kom til New York, kom den i pensjon natten over hos en norsk frue. Siden har ingen hørt noe til skipskatten Frøydis. Farvel, takk for besøket. Vi har bare noen timer igjen til vi selv skal ligge inne på New York havn. Sjøneider insisterer på å ta roret. Leif Eriksson stod sikkert også til ro selv den gangen da han seilte innover her 958 år tidligere. Nå var stemningen på topp, langt, langt der inne, New York. Verdensbyen, reisens mål, vidunderlig Vinland, endelig var vi ferdig med dette mer eller mindre vanvittige foretaget. Langt der inne frihetsstatuen, og så Manhattan med gamle Lyngenfjord i forgrunn. Og Brooklyn med de hundretusener av nordmenn. Jo, det var herlig, det var vidunderlig å komme innover og vite at det hele hadde gått godt, at vi levde fortsatt, at vi var kommet
til reisens mål. US Navy kommer med et av sine luftskip. Når et vikingskip kommer til Amerika, så skal det også møtes på en skikkelig måte, var slagordet. Og fra kokpitten telegraferer kapteinen: velkommen til Amerika, den nye verden. Luftskipet følger oss innover, helt inn på havnen. En norsk amerikaner kommer ut i en racer og vinker og jubler. Jo, det er Norges dag. Eller rettere sagt, det er først neste dag vi skal oppleve den store mottagelsen i New York. Vi har fått beskjed om å legge inn til karantenestasjonen hvor vi skal ligge natten over. Men bare det at vi skulle komme oss i land, det var det største for oss. Vi kunne gjerne vente til neste dag med den mottagelsen som det hadde gått rykter om. På karantenestasjonen går alt klart. Proviant, lister, alt kontrolleres. Og folk stimler omkring. Dette er det rareste skipet de noen gang har sett. Og det begynner vel å bli en del år siden vikingene lå i disse farvannene. Sjønæres store drøm, det var å få seg en bil med hjem til Toten. Men det var vel ikke så greit å kjøpe en bil når han ikke hadde stort mer 50-60 kroner på seg. Torsdag morgen, 26. juni. Luftskipet kommer igjen for å lede oss de få kilometerne over havnen frem til Manhattan, skyskraperbyen, og en ukes festivitas i Norges og vikingenes tegn. Vidunderlig ligger det der inne, høye, fabelaktige bygninger, og mottagelseskomité og autoriteter kommer utover i båtene for å møte denne skitne panteskuta langt der ute, som seiler side om side med Drammensbåten Solong. Det var en jubel uten like, hurrarop, og da mannskapet på Lyngenfjord samlet seg ved rekken og sang «Ja, vi elsker», da presset vel også tårene på. Vi var ikke lenger vikinger, barske mannfolk. Vi var noen sentimentale skolegutter som så på fergebåtene med flagg og vimpler, på brandbåtene med kaskader av vann opp mot himmelen. Jo, det var en fest. Det var verdt å slite gjennom skumsprøyt og blest i 3 uker for å oppleve Norges og vikingenes dag. Vi var sentrum i hele festen. Over oss fly og helikopter, rundt oss båter, små og store, med fulle sirener og hilsing med flaggene. Forbi frihetsstatuen, nye brandbåter. Det var en fest, det var fantastisk. Det var verdt hele turen. Fulle seil, bare noen hundre meter igjen, så skal vi kunne gå i land, ferdig med vikingferden anno 1958, og det var vel ikke så mange av oss som hadde lyst på å gjenta noe slikt. På Battery Place, hedersplassen i New York havn, der skal vi legge til, og tusenvis av mennesker har samlet seg omkring, med autoriteten i spissen, for å ønske oss velkommen. En bunadskledd vikingdronning skal være den første. Hver og en av oss får en god klem. Skipperen, høvedsmannen, han får et realt kyss på kinnet. Slik skal det være. 7 mann går i land, lykkelige og glade over at turen hadde gått godt. Totningens ferd over til Vinland hadde vært vellykket. Og kanskje vi får lov til der vi står med en av mottagelseskomiteens medlemmer og håpe og tro at det hele hadde vært litt til heder for det norske flagg som hele tiden vaiet i mastetoppen.